Pelle, hva skjer det? Pelle, Ingenting. Hadde du lyst til å være med, kjære mi, eller? Åh, vel. Ja, det kan vi vel. Nei, han er jo pedofil. Åja, det hadde jeg glemt. Jævla drittunger! Dere skal faen meg vise meg respekt, ikke sant? Stopp! Sam, min bror, skal du være med i bilen, eller? Ja, Trevor, det skal jeg, men kan du ikke slå av den jævla jalla-musikken din og sette på denne i stedet for? Tilbake til din talentløse far! Du er så dum i hodet ditt! Ja, men pappa er jo død, mamma! Jeg får ikke hjelpe, Georg! Jeg har ingen problem med å grave deg ned med den jævla kuksugeren! Ja, jævlig feit, Sidi! Jævlig bra, bra, men sen! Vi snakkes! Av og til, Georg! Skulle jeg ønske at du var dødfødt sånn som søsteren din? Ja, men det er jo ikke min skyld! Jaså, hva er det jævelungen har gjort nå, da? Han prøvde å voldta meg mens jeg sov! Ja, han er en kåt liten jævel, er det ikke? Hold kjeften på deg, din brannhomo! Alt dette er din feil! Ja vel... Din jævla hore, jeg skal bare ha et blad! Gi meg... skal vi se... Playboy! Det blir 50 kroner! Tusen takk! Din gris! Kondom. Fan! Nå går du ikke ut og knuller nabobisja. Ha det. Hvorfor tok jeg abort? Hallo, brandmann Sam. Hallo. Hva fan gjør du her, brandmann Sam? Vil her nettopp sug min kuk, ne? Jeg har fortsatt sed på leppene mine. Se, det er fantastisk. Jeg kunne tenke meg en blowjob selv. Vent litt, jeg må tenke litt. Din pik, min munn. Nå skal jeg lage mat. Og så se på meg, jeg er så talentfull. Jeg kan hive den opp og ned igjen. Opp og igjen. Se på meg, gutta, se på meg. Er det noe å finne puppestell i det mannfolkbladet ditt? Nei, det er ikke det. Hun jævla mora til Georg ga meg et homseporno-blad. Hvorfor sitter du der og leser da? Faen heller! Jævla kjære! Nå kommer mat! Jeg har laget maten! Jeg er talentfull! Se her! Så! Spis! Ja, men denne maten ser jo ut som bæsj! Det ser ut som en apekatt som runker på maten min! Oi! Faen i helvete! Apekuken landet i kaffe min, din jævla kukfitte! Dere skal spise det, gir dere! Faen, for en jævla idiot! To håndgranater, et dildobelte og en appelsin! Jeg har ikke penger i dag! Så, fuck deg! Jævla fite! Din jævla jøde! Jeg hater jøder! Jeg hater faen meg unger også! Har du hasj? Mamma mia, slabia! Jeg mistet håndgranaten min! I peisen! Vi må ringe onkel Sam! Skal vi se... En. En. To. Hallo, det er brann. Hallo, det er brann. Det er brann. Hva? Faen! Det er brannvæsenet! Satans mannskit! Er det noe som brinner? Jeg hadde tenkt å sette meg ned med manneporno og runke meg selv til revhølet sprekke i to. Kan dere to homoer få finne ut av rasshølet på hverandre? Ja, jeg skal bare ta på meg beltet. Kjør nå for helvete. Ja, det er jo litt vanskelig når Elvis sitter på girspaken da. Det er så deilig. Du er faen meg så dum du, Elvis. Ja, er det ikke det ene så er det faen meg det andre. Hvor skal jeg sitte da? Det er det samme, bare ikke opp på girspaken din skinker ikke. Bare spre beina dine godt, Elvis, så skal jeg se om jeg kommer til her. Spre beina!
beina da, for faen! Prøver så godt jeg kan! Det er ikke godt nok, Elvis! Fy faen, Elvis! Jævla guttarmen! Faen ta deg, Steve! Faen ta deg! Du tror vel faen måtte du er sjefen? Gjør du ikke det? Gjør du ikke? Er du sjef? Hæ? Er du sjef? Gutter, hva er det egentlig som har skjedd med oss? Vi som pleier å være så gode venner. Vi trøstet hverandre hver gang vi var trist. Vi hjalp hverandre når det var problemer. Vi var der for hverandre. Husker du, Elvis? Men nå, har vi sklidt fra hverandre. Vi tok vennskapet for gitt. Vi kom oss alltid gjennom de vanskelige stundene. Skjønner dere hva jeg prater om? Fy faen, kan ikke du holde kjeft da? Du er jo så jævla kjedelig å høre på! Ja, men så kjør nå for helvete denne satans bilen før det svartner for meg her! Helvete du, jævla helvete! Kom deg ut av bilen og holde kjeften på deg! Ja, men faen da, Bella! Kan ikke du ta og knipe i den jævla munnen din? Det brenner jo hos deg hele jævla tida, jo! Nei, nå får helvete inn i huset! Jeg skal... Her stinker du verre enn rævhullet han far! Ja, skal jeg prøve å gå bort her og slukke den? Faen, hun der Bella er så jævla dum! Ja, men helvete for noe jul du har! For noe jul du har! Ja, jeg har svaret. Jeg heller bare litt vann på, så ordner det seg. Faen, nå kommer han og jævla Elvis igjen. Hva er det som skjer? Hva er det der for noe? Faen, du er så stygg du, Elvis. Ta stikk den inn i hålet, og pump så det skulle vært den siste dagen i ditt liv. Pump din jævla homo! Jeg skjønner ikke. Jeg får ikke stikke han inn i hålet. Slutt å være så jævla stygg, da. Hva er det som er galt? Jeg vet ikke. Det er noe rart her. Det er det. Skal vi se, da er vi bort til pipen. Skal vi se. Du. Hallo! Hallo! Å faen. Brandsjef Steele, du skulle vært her nå. Jeg kan se rett ned på tidsa til Bella. Det heter Juran. Kan du se inn i sprekken? Roger, jeg kan se rett ned i sprekken. Du har vel ikke et kamera med deg? Nei, dette er bare for meg! Brandmann Samme, pass deg! Det er en løse takstein! Jeg har full kontroll, Bella! Wow, dette skjer ikke! Nei! Brandmann Samme, lever du? Brandmann Samme, det synes han er død. Nå har du lengst køllet på brandstasjonen. Meg? Ja, men hva med deg? Det snakker vi ikke om.